President, arbeidsmiljøloven som Stortinget vedtok før påske, og som settes ut i livet 1. juli nå snart, understreker klart og tydelig at fast ansettelse er og skal være hovedregelen i norsk arbeidsliv. En bemanningsbedrift er en bedrift som driver utleie av arbeidskraft og rekruttering. Som hovedregel er innleie fra bemanningsbransjen bare tillatt ved midlertidig behov. Når regjeringen og Stortinget endrer reglene for adgang til midlertidige ansettelser på generelt grunnlag, så inkluderte dette ikke bemanningsbransjen. Men det finnes likevel enkelt unntak for dette i arbeidsmiljøloven. Cirka 1,2% av antall årsverk som utføres i Norge kommer via bemanningsbransjen, og dette utgjør 25 000 årsverk, fordelt på rundt 80 000 mennesker. I gjennomsnitt så er disse ansatt i et bemanningsbyrå i 4 måneder, president. Norge har også innført et EU-direktiv om bemanningsbransjen som gir tydelige rettigheter for arbeidstakere og en aksept av bemanningsbransjen som en naturlig del av arbeidslivet. Personell som er innleid fra bemanningsbedrift skal ha tilsvarende rettigheter som om man i stedet ville hatt hvis man var fast ansatt hos innleiebedriften. Regjeringen er i gang med å vurdere om de endringene som er gjort i Sverige, Danmark og Finland også skal gjelde for Norge. Behovet for vikarer, president, vil alltid oppstå ved sykdom, studier, permisjoner, ferieavvikling og redusert arbeidstid. Derfor er bemanningsbransjen en viktig aktør for norsk næringsliv og for å sikre økt fleksibilitet i arbeidslivet. For mange i bemanningsbransjen er et første møte med arbeidslivet og sikrer verdifull arbeidserfaring som er etterspurt hos mange arbeidsgivere. Mange med hull i CV-en, nyutdannede og innvandrere kommer derfor raskere ut i arbeidslivet via bemanningsbransjen enn via NAV-kurs. Det synes regjeringen er svært positivt, president. Arbeidsmiljøloven oppstiller, som representanten Andersen var innom, to former for ansettelse. Den ene er fast, den andre er midlertidig. Men fast ansettelse er og blir den klare hovedregelen. Alle ansettelser som skjer i Norge skjer derfor innenfor rammene for disse formene. Men arbeidsmiljøloven inneholder ingen egen definisjon av fast ansettelse, president. Ifølge rettspraksis er det de reelle sidene av arbeidsforholdet som er avgjørende for den rettslige vurderingen, ikke hva arbeidsforholdet omtales som i kontrakten. Det er den enkelte arbeidstaker som følger opp eventuelt brudd på dagens regler om ansettelse og oppsigelse, eventuelt sammen med sin fagforening. Arbeidstilsynet gir også informasjon om regelverket og hvordan dette skal forstås. Komiteen hadde høring i Stortinget, president, og etter høringen var det ingen som støttet representantforslaget fra Senterpartiet, og alle hevder at dagens lovverk er godt nok. Det er viktig å følge utviklingen og praksis med ut- og innleie av arbeidskraft nøye, særlig sammenlignet med bruk av andre tilknytningsformer i arbeidslivet. President, alle som jobber i Norge skal behandles skikkelig, og de skal ha anstendig lønn. Dette gjelder både for de som bor fast i Norge, og de som kommer for å jobbe i Norge. Regjeringen har styrket kampen mot arbeidslivskriminalitet sammen med partene i arbeidslivet, og det er viktig å samarbeide med de seriøse bedriftene, og i denne bransjen så er 80% av volumet organisert gjennom NHO Service. Det påviler derfor deg et stort ansvar for å jobbe for gode forslag og gode arbeidsplasser med tariffavtaler. Jeg er glad for at departementet i denne sammenhengen har inngått forskningsavtale med Fafo for å få framskaffe økt kunnskap om ulike tilknytningsformer i arbeidslivet, eventuelle effekter av nytt regelverk, og det er særlig fast ansettelse, midlertidig ansettelse, innleie og oppdrag entrepriser og samspillet mellom nettopp disse formene som skal følges over tid. I regi av regjeringens strategi mot arbeidslivskriminalitet skal det dessuten være generelle utviklingstrekk som preger bemanningsbransjen som skal redegjøres for. Likebehandlingsreglene i arbeidsmiljøloven skal utredes, særlig med hensyn til etterlevelse og håndheving. President, det er behov for fleksible løsninger i et moderne arbeidsmarked, og innleie fra bemanningsbransjen er et alternativ til midlertidige ansettelser for mange bedrifter, og en innfallsport til arbeidslivet for svært mange ansatte. Høyre er opptatt av at alle arbeidsforhold må basere seg på ordnede betingelser, der arbeidsmiljølovens bestemmelse om fast ansettelse er hovedregelen. Det er bred oppslutning blant partene i arbeidslivet om at dagens lovverk er tilstrekkelig. Jeg har merket meg at i arbeidslivet finnes ulike oppfatninger
og komiteens flertall bestående av Høyre, FRP og Venstre har derfor bedt statsråden på denne bakgrunn bidra til en felles forståelse av hvordan regelverket skal tolkes sammen med partene i arbeidslivet om å vurdere disse spørsmålene.